Her kommer en gjennomgang av prøveeksamen. Og vi starter med litt generelle eksamenstips, så kan du se om du har fulgt deg i dag. Det generelle tipset, planlegg, gjennomfør, evaluer. Bruk alle de tre momentene. Under planlegg så ligger det få et overblikk over hele oppgavesettet først. Rett og slett, du får bedre oversikt og jobber ubevisst med oppgaver du ikke har kommet til ennå. Og så tips nummer to, gjør områdene du behersker best først. Så er du kanskje klar for den enkelte oppgaven. Og da må du planlegge den enkelte, legg merke til alle spørsmål, formulering og informasjon, og så om du fullt ut har forstått hva det spørs om. Når du har gjort det, da er du klar til å svare på den oppgaven, og svar på det det spørs om, og ikke mer eller mindre. Evaluering. Vurder svarene du har gitt. Har du svart på alt? Og skrevet noe på alt? Det er veldig viktig. Og så bruk tida på svaret på, som du har tilgjengelig. Hvis du har tid til over, så kontroller svar og finn svar på ubesvarte spørsmål og utdyp og kommenter svar. Sånn at du er sikker på at det du leverer inn er det du er din best mulige besvarelse. Så rett og slett, planlegg, gjennomfør, evaluer. Vi går over på prøveeksamen og gjennomgår det. Jeg går ganske fort gjennom de fleste moment, men stopper opp der jeg tror det kanskje har vært noen utfordringer. Inngående balanse, den var det bare å føre rett av. Så hvis den har den rett, så er det 5 poeng. Kontormateriell, kreditbank 10.000, debit inngående MVA 2.000. Og så er det hva type kostnad? Jo, 6705, kontormateriell, debit. Neste er en inntekt, utgående faktura. Der var det jo på kredit, så der fikk de en kundefordring, debit. Utgående MVA 5.000, kredit. Og salgsinntekt 20.000. Kredit. Neste er lønn, og da velger jeg å gjøre lønnsutbetalingen og skattetrekken på en linje. Og da blir det jo at lønnskostnaden er 50.000, debitlønn. Det som de skylder i skattetrekk som følge av den lønnsutbetalingen er 20.000, kredit skattetrekk. Og så er det utbetalt 50.000 fra bankkontoen. 30.000 går jo til den ansatte, mens 20.000 overføres til selskapets skattetrekkskonto. En sperret bankkonto, så fysisk beløp på 20.000 er overført der til. Så skal vi se litt på utregning av feriepenger og arbeidsgiveravgift. Og grunnlaget er jo bruttolønn. Arbeidsgiveravgifter, den vanlige, den er jo 14,1% av grunnlaget. Så den er jo da 7500, nemlig bruttolønner gange 0,141. Feriepengene, der tar vi også utgangspunkt i bruttolønner. Så da finner vi ut at den er 6000. Grunnlaget gange 0,12. AGA av feriepengene. Da må vi ta utgangspunkt i feriepengene på 6000 og regne arbeidsgiveravgift av det. Og den er jo 846 kroner. 6000 ganger 0,141. Når vi nå ser på føringene, så ser vi at jeg har først ført feriepengene, og jeg har ført det som debit konto feriepenger, for det er en kostnad. Og så debit påløpt feriepenger, for det skylder de til den ansatte. Den vanlige arbeidsgiver giveravgiften på 7050, debit arbeidsgiveravgift, og kredit skyldig påløpt arbeidsgiveravgift. Arbeidsgiveravgiften av feriepengene, som jo du tross alt er ganske lenge til vi skal utbetale, den går på påløpt arbeidsgiveravgift, den kontoen.
846 kroner kredit, 846 debit. Og da var faktisk alt med lønn ført. Så kom en rabatt her. Og det de fikk inn, det var jo 24.500. Jeg skal vise utregningen her. Her, varesalget var jo 25.000. Rabatten er 500. 2% av 25.000. Så det de har mottatt på bank er 24.500. Og det ser vi at vi har ført. Vi har ført 24.500 debitbank, og så kredit kundefordring 25.000. For etter at de har betalt, så skylder de oss ikke lenger penger. Men hva skal vi gjøre med rabatten? Jo, den rabatten på 500 er jo inklusiv MVA, så vi må finne MVA-beløpet. Og rabatt uten moms, eller beløp uten moms, ganger 1,25 er lik da 500 beløp med moms. Så rabatt uten MVA, når vi løser den ligningen, er 400, så momsen utgjør 100. Og det føres på følgende måte, føres debit utgående moms 100, og debit salgsinntekt 400. Avdrag pluss renter. Avdraget var jo 15.000, føres debitlån. Rentene, de skal jeg vise dere hvordan finner. Lånet er jo det som er utgangspunkt for rentene. Det var jo 550.000. Rentesatsen var 6%. Så den årlige rentekostnaden blir 33.000. Her er det snakk om en måned. Så da blir det 33.000 ganger med 1, fordi det er 1 måned, og så delt på 12. Det er lik da 2.750. Og det kan vi se om vi har ført korrekt. Det er jo her. Debitlån hadde vi jo først 15.000. Og så helt til høyre. Debit rentekostnad 2.750. Det neste var en utgående faktura, vanlig utgående faktura, kredit 10.000, debit utgående MVA 2.000 og kredit salgsinntekt 8.000. Husleier var utbetaling, fører vi alltid løpende mot kostnadskontoen, så det er kreditbank og debit, ja, husleie. Kostnadskontoen husleie. Så kom det en kreditnota. Og den var 30% av opprinnelig beløp. Og kreditnota, det er jo basert på en retur altså, og returer føres alltid motsatt av tilsvarende kjøp og salg. Så da er det bare å ta 30% av alle de opprinnelige beløper på den utgående fakturaen. Så da blir det kredit 3000 på kundefordring, debit 600 på utgående MVA, og debit 2400 på salgsinntekt. Kontantsalget, det var jo 141.360 debitbank, og så splitten det opp i utgående MVA og salgsinntekter. Det finner en på helt vanlig måte ved å bruke den formelen som jeg har lært dere, beløp uten moms, gange 1,25 er lik beløp inklusiv moms, som jo var 141.360. Så løsen den. Så sto det at forskudd husleier var 3.000 i slutten av perioden. Ja, da putte vi inn debit forskudd husleier på 3.000, for det sto ikke noe i inngående balanse. Så må vi alltid sjekke, er det noen skyldig husleier? Og det ser vi at det er det ikke. Så da er det 3.000 debit forskudd husleier og kredit, konto, husleie. Så har dere altså bygd opp en eiendel, og det er ikke en kostnad. Tenk varelager. Avskrivning maskiner, ja, da er det maskinerne som faller i verdi, og de faller 5.000 i verdi. Kredit, maskiner, og debit passende konto, nemlig 60-10 avskrivning. Og da har vi gjort alle føringene, og her borte på høyre siden så kan vi se hvor mange poeng en har fått for hver korrekt føring. Samlet sett 72 poeng hvis en har alle føringer korrekt.
Så skal vi sette opp resultatregnskapet. Det var spørsmål nummer to. Og det er rett og slett mye summering det dreier seg om. Summere ned alle kontoer. Summere ned debit og kredit på alle resultatkontoer. Salgsinntekter, lønn og så videre. Så da finner vi en sumlinje, råbalansen her. Og så setter vi opp på, vi skal sette opp saldoen, altså hva beløp er det som mangler? Jo, på salgsinntekter mangler det 138.288 på debitsiden for at den skal gå i null. Ja, da setter vi opp det tallet i til resultatlinja, og så i resultatregnskapet på kreditsiden. Lønn, mangler det 50 000 på kreditsiden? Ja, da setter vi opp det i tilresultatlinja. Og inn på lønn, debit, for det er en kostnad. Og det gjør vi med alle de andre kostnadene. Samlet sett så har vi da funnet inntekter og kostnader. Så har en gjort det, så synes jeg at en bør få seg en 5 poeng. Og så må man finne overskuddet og sette det på debitsiden, for det er der det mangler et tall. Da tar man inntektene minus kostnadene. 3 poeng hvis man har gjort det. Så må man huske overskuddet. Først debitoverskudd, og så kredit på kapitalkontoen til Hulise. Så 10 poeng samlet sett på å sette opp resultatet. Så om du ikke har overført resultatet til Ulise, så får du allikevel få 10 poeng, for det ble ikke helt spurt om det direkte. Spørsmål nummer 3. Hvor mye moms skal de betale? Jo, da må man rett og slett se på de to momskontene. Utgående og inngående MVA. Det er de to sentrale kontene her. Så utgående MVA er jo det de skal betale. Det er 34.572. Det som var på kreditsiden, minus det som returer og forskjellig. Og så inngående MVA, det de skal få tilbake er 2000 kroner. Så det de skal betale er 32.570 kroner. Og den skal rett og slett betales den 10. april. Så har du korrekt på momsen der, så blir det 8 poeng. Siste oppgaven her, det var oppgave 2. De kjøpte inn for 75 000, så hvis det ikke hadde vært noen endring i lager, så hadde jo kostnaden vært 75 000. For all del ikke ta med moms når det snakker om kostnader, så tar man aldri med moms. Husk, når se på alle føringer dere har gjort, se på kostnadskontoen. Momsen er jo på egne konter. Det er jo på inngående MVA-kontoene. Så her er det altså beløp uten momsen må ta utgangspunkt i. 75 000 hadde de kjøpt inn for. Og så, hvis det ikke hadde vært lagerendring, så hadde kostnaden vært 75 000. Men her er det bygd opp et lager på 25 000. En tredjedel av 75 000. Så derfor må vi trekke fra den, og vi finner at varekostnaden er 50 000. Det var 10 poeng på den, hvis du hadde den rett. Så da er det bare å summere sammen dine poeng. Og se hvordan du endte opp. Her er en poengskala. Og her er karakter i forhold til de poenger du har fått. Så får du se. Forhåpentligvis er du litt høyt oppe. Hvis ikke, så forhåpentligvis fant du ut hva du må jobbe med for at det skal gå enda bedre ved en senere eksamen, som ikke er prøveeksamen. Okidoki, lykke til videre med kurset, og lykke til med Rutsigne. Heng med fra starten. Det er noen litt utfordrende deler i Rutsigne sin del. Så jobb godt med oppgaver, og heng med, still spørsmål, og vær aktive. Lykke til videre, så ses vi en vakker dag.